Jeg har vært her sånn i midten av 1800-årene. Ja, da skulle vi ha levd. Ja. Det er en jobb. Vi ser på tangene dine. Ser man jo en bra jobb. Ja. Kan du se noe til det? Der oppe har vi lekt her, bak snøen der oppe. Bak snøen, ja. Ja. Faktisk bak de bakkene der. Ja. Skibakkene, Mount Rose. Ja. Så ser du som markiser med de tunge som henger nedover. Ja. Så er du glad med deg, ja? Mm. Ja, ja. Det er ganske artig. Det er fin og grønt smak. Ja, den er fin altså. Det er sikkert det er gøy å se. Jeg synes det er et sånt sted, egentlig. Nei, jeg synes det var det. Men du, fikse litt opp. Vil du bare fikse? Der er den mest direkte veien opp til Lake Tahoe. Nå er det når vi kommer opp. Det er Jan. Ja, han... Ja, maybe that... Han gjør det her. Ja. Hi, Johnny. Did I wake you up? No? Good. Plus, det var bildet han I avisen for den dag. Jeg tror det må være han som kommer her og er volunteer, frivillig. Nei, jeg tror ikke det. Nei, det ikke han. Nei. Han sitter der og hviler på at han... Where do you, you live in some other state now, don't you? I was in Alaska. Oh, in Alaska? I came down 2 years ago. Oh, is that right? I sold everything up there I had. And getting too cold and too much snow. Yeah. These old bones won't take it anymore. Is that right? Yeah. Well, the climate here can be a little cold, but you don't have the snow. Not down much. In here. But you Not were much. From here then originally, right? Born and raised up here. Yeah. Yeah. So you must know Marge. Do you know Marge Bay? Marsha Bay. She lives right up here on Central. She's lived up there for about 20 years or something. Oh, yeah? No, I was up in Alaska for 48 years. Oh, okay. And oh. Kan du tro at det helsedirektoratet tillater dette stedet her? Det ser jeg ikke på. Hva er det, Johnny? Hva er det? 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 Hva er det?
imagine that star will be my yeah. When he's out, I mean, he opened the door and he just he gets out. Did I stop him at a step? He could be cold. What in the hole? This is cold. Ja, Ole er så på den og kører. Den timer an da, sånn som folk... Se hvor høyt du kan klatre før du faller ned. Det var høyt. Det var høyt, ja. Hei Nina, vinter meg da vel. Sleng meg et kyss da vel. Han prøver å få meg høgda her, men jeg vet ikke om jeg klarer det, for nakkesperre. Altså, moren min sa, jeg brekker nakken den innan, sa han. Det der, den som lukter vanilje. Det ser ut som et puslespill. Ser du det? Ja. Den lukter vanilje. Kjenner du det? Du får vente litt nå her, jeg skal si at jeg kommer her uten å brekke nakken. Uten å riste. Se på det grenverket oppi der da. Ja. Og så ser du hvor tykk den stammen er, 20 meter oppå. Det er helt enormt. Du kunne bygge et hus fra det tømmer jeg tror. Men hvordan fikk oppført seg om skulle vi bygge dette her da? Den var fra England og ville bare... Men hun hadde noe... Jeg tror alt inne i garasjen. Det var sånn opplegg her også, ja. Ja, det var privat hjem. Ja, jo, men... Som entertainment hjem. Ja. Det slutter med omvisning, det er sikkert for sent, ja. Den oransje, det er... Litt ekorn satt på en gren, så klart. Han leder etter noe. No, you be careful. Are you watching him? There it is. Where, I want to see. Look into it. Look at this wall. It's cold though. Yeah. Huge. Yeah, it's good. Yeah, you can, sir. Oh, all of you guys, come and wave to the... Er det noen mennesker? Ja, jeg har med litt mennesker. De gjemmer seg bak trea bare. Ja, de gjemmer seg bak trea. Det skal jeg komme. Men vi har bikkja også. Bikkja? Ja, jeg tror det er et båt. Hva er det? Let me get some catch it.